Jeg sier her fyrir at trygg ikke seg sjálvun. Sær du? Ta møyni vi det som kalla kyrkjunar trygg, eller okkara fetra trygg, det at man tror at God Man tror at God finst. Man tror at God skal øttast. Og alt her. Og vi halda fast ved det her. Det det som vi da var arva. Men sitter du anlitt til anlitt vi er et slukt menneske og man spyr du klar å dodja? Du frelstur? Så det det kan man ikke vite. Det finner jeg det av ta det kommer her til, sier jeg. Og bla bla bla. Til her det løper av, til her det ikke røkker av mal, til her det stekker. Til her og man kan si kulturelle og kristendommer i Førjun, man kan si at han ruttar onker ting vekk, og han ganske hjelper imot til at landet er fullstendig høye, iverordna, men han frelser ikke mennesker. Og særst du, øysene om vi bare hittar på trygg isolera. Særst du, trygg fullvissa og alit. Men fullvissa og alit, hvis du husker om teipa i tingene, sjåan skal ta alit, men hva er du alit av? Og utan han livande, utan han finst, og utan han tjater til å hjelpe der, så nyttar ta alit jo ikke. Jeg har alit av at dette her skal halta. Jeg har alit av at papen skal hjelpe meg til dem, så vi tog. Men hvis papen ikke der, så nyttar du ta alit ikke. Du må stave papen tjater, eller at han som du lytter av, han må være det her. Og du må kjenne han. Ja, så gjør det mening at du er alit. Det det som det var trygg var god, eller nek var trygg var god, at han at han finst. Men kjenner du han? Kjenner du god? Øyer du han? Bor han tjater? Efesus 2:8 sier, av nøye de frelster, vi trygg. Av nøye, vi trygg. Her sier du trunna. Men til av nøye. Nøyen Guds kraft, nøyen det som god over vårt og givet til taks, og vårt okken vunni okken, vi Jesu Kristi krossarverskje. Tog det av nøye, til kjeltan, vi trygg, til middelen, til trygg som tar opp noe tøm og hendene som tar imot, som lyder av hette til moin, tar ikke imot i snir. Og så kan du sammenlukne trygg vi løytningar. Hva løytningar i seg sjálvun? Hvis det ikke en kraftkjelte her, hvis det ikke en akkumulator som latavur, eller batteri som lata, og så setter du pluss og minus, og så løytningene her, så kommer kraft, så fløy kraft. Og så en kjelte her, og det fløyer til at du har forbundet til det her. Tryggven tar opp noen hendene som rattas opp med det gode, og som løyter av, men som takker med det, men som akadla og bia og tryggva. Men hjelpen kommer fra gode. Tøyn trygg hjelper der ikke. Tøyn trygg en nejor middel, hon må til. Det hender ikke utan trygg. Han som kommer til Guds må trygg at han og at han en endurgjalder av tøymen som dulja søkja han. Hebreerbrevet 11:6 i første King James. Les det hvis du øyer første King James, der åpner vi til øyer. Han som kommer til Guds må trygg at han at han sagt du.
og at han en endergjaldar av tøym som døvliga, søkja han. Du må søkja han. Og til han som ikke tunn trygg, men tunn trygg var til, men hon bara som løtningarna som kommer til og nesta vi akkumulatoren. Og ta i det neste, så her var en kraft her. Det en kraft her. Og hon ikke tunn trygg. Det Guds kraft. Tunn trygg var bare til alit av Guds kraft. Badene som løyter oss som pappa, det var ikke bjarg eller hjelp av til at det løyter oss som pappa. Bare hvis tess pappa her og hjelper du. Men så han skal løyter oss som pappa. Men det kan løyter oss som pappa hvis det kjenner han. Og øyer han, og han her. Så kan det løyter oss som pappa. Men det som bare snakker om trygg, og fetrarna trygg, og okkara trygg, og tryggvin ber, og okkara trygg, som løyter at det er trygg, det kjenner slett ikke godt. Det vet ikke hva det snakker om. Tås om god, og hitje av Jesus. Hitje av han, løyter av han. Løyter av han. Det stender i salmen til lite av han, og tar ei over lusna. Løyt av han, løyt av god, løyt av Jesus. Og rett ut under tøm og hentur. Og du skal få kjenne Guds hjelp, Guds kraft. Og kjenne han. Men det hanger alt sammen. Det hanger, du hever bibellesna, du hever bøn, og du hever alit, og du hever løyv. Løyv alt skal livast, oi gode og vi gode. Så kommer du at oppleva. Men det ikke ikke endamål i seg selv, jeg opplever nekve sammen med gode. Wow, altså. Det ikke endamål i seg selv. Endamål vi øtlen å kjenne god. Det løyve. Jeg kjenner til en øyne sanna god til løyve. Jeg kjenner han. Og det det døyre bæreste. Det døyre bærer enn at oppleve hans hjelp. At høre hans rød. Det alt frukter av til at du kjenner han. Men bare kjenne han, vita og føle og hjertan her. Han der. Han bor i meg, jeg kjenner han. Det ofte han køyre, eller akkur stendig for framman i store for øynløren. Så tåser vi god, og så kjenner jeg bare av meg med en køyre, eller her som en sitter i stålen, og bare åpne håndene, bare tåser og hitja sånn oppe etter. Og så føler jeg en hånd, oi min i hånd, eller ja, faktisk. Inn i leggvannen, altså. Og det vekser. Og det var ikke her åren, men det var ta i hjertet oppnøyest. Og jeg snakket vi igjen. Og jeg rett i ut med, her en kraft. Og hikker man så på hendene, så ser man det. Reie prikker i håndene, og man får, og blir man så vivet, så kan det knapt bli økja, så du føler til nesten som du kunne ha stund i hendene. Du kunne norske vi en akkumulator. En akkumulator. Guds kraft ikke bare nekka teoretisk, hypotetisk, et eller annet her oppe. Guds kraft her. Og så du, Guds kraft heller ikke nekka ut seg selv, nekka endamål i seg selv. Det god selv. Og da jeg sier god, så det Jesus Kristus, god feir og halvt anden. Det halvt anden som bor i øyekon, og frelst du. Halleluja. Det underfullt. Som jeg sier, trygg var ikke seg selv. Guds kraft er ikke seg selv. Det god. God selv. Hev han, søk han, og ta du funnet han. Ja, det ikke åttan om retta bibelska lærer. Det ikke åttan om retta bibelska lærer. Jeg sier at det ikke åttan om retta bibelska lærer. Og det ikke åttan om sanna, livande trygg. Og det ikke åttan om lytne. Lytne,
at du gonger i ljósen av tog som du finner ljós iver, så nek som du varst, så nek som god du lærte, at du lever ut tog, at du vilt i at du får liv ut tog, røyner, at du hever et vill ut hjärsta. Jesus signe det. Amen.